Jeg sto her og tenkte på det privilegiet vi har til å lovprise. Hvor mange steder er ikke det lov? Og i hvor mange retninger, trosretninger, er ikke det lov? Det å kunne synge med det nebbet du har. Å kunne løfte hender eller ha dem nede. Eller å, det der å være fri og få lov til å gjøre det her, det er egentlig veldig sjeldent. For i veldig mange settinger er ikke det lov. Det er jo ikke det. Du kan jo godt prøve i noen settinger, men det er ikke sikkert. Nå snakker ikke jeg bare om pinseretninger nå. Nå snakker jeg faktisk altså om andre type trosretninger. Sant? Svært mange av dem har ikke lovprisningen som en del av sin tid i menighet. Så er ikke lovprisning noe på en måte sånn som de får lov til, altså det er veldig unaturlig for dem. Og det er, men det at vi står her og bare synger disse sangene, noen kan dem og noen kan dem ikke, men det at vi får lov til å gjøre det, det er virkelig et privilegium. Jeg stod liksom og tenkte på det i de forskjellige, altså, ikke sant, jeg leste akkurat en artikkel i går om noen fra Jehovas vitne, hvor der er det jo ikke noe sang, det er jo ikke lovsang, det er jo ingenting, det er jo, de får ikke lov å lovsynge. Sånn som vi får lov, da. Du har forskjellige andre typer retninger og forskjellige ting. Og kan du si, du har en form for lovsang i kirken, da. Det har du jo, og den er jo nydelig. Mye av de sangene er født av Gud. Men det her frie uttrykket som vi har sammen her, sånn, er ikke alltid like enkelt i harde benkerader. Men noen steder er det, og jeg tror vi skal se det mer og mer og mer i forskjellige forsamlingslokaler. Så jeg bare tenker, jeg er så takknemlig for at vi faktisk kan bare samles her og bare lovsynge. Jeg kunne tenkt meg bare gjort det hele dagen, ja, da, men det, vi må gjøre litt annet. Jeg bare leste noe i dag, det har ingenting med preka å gjøre, men jeg satt og smilte over, så tenkte jeg, det må jeg bare si høyt. Jeg er i forkynneren om. Jeg prøver å lese meg igjennom Bibelen, men det er så mye godt der at jeg klarer ikke det der Bibelen på en dag, eller på en et år, jeg klarer ikke, for jeg blir stående og spinne i bibelverset så lenge at jeg ikke kommer ut igjen. Men jeg har kommet meg til forkynneren, da. Og i siste verset i kapittel 7 så står det: Gud skapte mennesket som det skulle være. Men, du må ha med deg resten. Men, de har mange underlige ting for seg. Det er visdommen jeg har, sier jeg. Dette er det eneste jeg har funnet ut. Gud skapte mennesket som det skulle være, men de har mange underlige ting for seg. Og vi har det. Vi har utrolig mye rart for oss. Og noe er av Gud, og noe er ikke Gud i det hele tatt. Jeg satt der og smilte for meg selv. Først tenkte jeg, ja, det der det står! Ja, for jeg husker jo aldri hvor noen ting står. Og jeg føler meg alltid så utrolig dum når du har disse store forkynnerne som sier at ja, du vet jo, det er som det står i Romerne 8:3, ikke sant? Og jeg bare, hva står det der? Og de ser på meg bare, vet du ikke det? Du er forkynner, vet du ikke det? Ja, nei. Kan du fortelle meg hva det står der? Og så det, ja, men det, og så da er det. Men jeg husker jo ikke hvor noe som jeg står. Jeg kan liksom Johannes 3:16, det holder det. Det vet jeg, ja. Sånn cirka. Så, og det er liksom den der,
at man skal liksom være så flink. Jeg husker jeg skulle være på TV, og jeg skulle jo egentlig, jeg skulle bare dele et ord. Jeg tenkte ikke på at det skulle bli så voldsomt. Jeg skulle bare dele et ord på TV, og dermed så blir jeg utfordret, og så ser jeg at, hvor ber frelsesbønn for med folk på direkten, sier han der, og jeg bare... Og så gjør jeg det her, liksom. Og han lo, og sier, ikke du evangelisten? Og sier, kan ikke du dette? Ja. Så det der... Ja, Gud har laget mennesket som det skulle være. Men... Og egentlig så tenker jeg liksom... Før så tenkte jeg, dette må jeg kunne. Dette må, jeg må jo være så flink. For dette folk ser jo på, jeg må jo være flink. Dette skal jo jeg kunne. Jeg skal jo være den som står opp da klokka 4 om morgenen og leser Bibel i 4 timer før jeg går ut og vasker huset. Og så skal jeg liksom memorere og pugge alt som er. Og det er liksom, vi har sånne tanker om liksom at alle skal være så flinke da. Altså, jeg er så urødig som du kan få det, ja. Og jeg synes egentlig det er litt dårlig. Fordi jeg er meg, da. Sant? Og du må være den du er ment å være, sant? Og det var ikke det jeg skulle preke om heller, da. Men jeg må bare få det ut. Det er så godt å være her. Det er så godt å være her. Ido og jeg, vi ankom jo da natt til torsdag. Ja, vi rakk jo før midnatt, vel? Ja, sånn cirka. Men i hvert fall rett fra møtet på Ibestad, og så hit. Og så var det bare å hive seg i seng, og så opp igjen, og så kjente jeg meg liksom bare, åh, nå er vi her. Og så før bølja kommer inn. før alt. Og dagen var bare så sterk i går, så tenkte jeg, kjære vene, liksom, hvordan Altså kan si, vi kommer, men Herren er allerede her og har forberedt. Han har en plan for deg denne helgen her. Han har bestemt noen ting, så det er det om å gjøre, bare komme seg inn i den strømmen og bare si ja. Ja, dette vil jeg, ja. Og ikke holde noe tilbake. Og, i går kveld, så... Jeg forteller det også, jeg forteller alt det. Her har vi ingen hemmelighet. Ja, nei, men i hvert fall, i går kveld, så var vi inne i stua i leiligheten her, sånn, og plutselig så spretter jeg opp og tar med meg mobilen og forsvinner. Id tror jeg har gått og lagt meg, men det, ja. For da var det bare sånn plutselig, bom! Som når Jesus sier noe, så må jeg gjøre det med en gang, og jeg glemmer jo at jeg har folk rundt meg. Jeg glemmer jo at jeg kanskje burde si fra, men i hvert fall, hun trodde jeg var borte da. Men ja, og jeg kjente, jeg dura inn i salen her, og jeg pleier ikke å gjøre det, og det var ikke varme på, det... Er det tydeligvis nå? Så, i hvert fall, og det var iskaldt og i det hele tatt, og jeg sto her og bare satte på, for jeg har sånne lister med lovsang, og jeg satte på, og så kommer den hellige ånd, så begynner den å vise bilder av hva som har skjedd på dette huset her, siden jeg kom hit. Og det var så sterkt og bare bli minnet på alle de møtene som mennesker har hatt med Gud i den tiden jeg har vært her. Og sett menneskeliv forvandlet. Det var ikke sånn at jeg satt og tenkte og mimret, men det bare det kom til meg. Det ene ansiktet etter det andre. Og jeg tenkte liksom, ja, der på den stolen var det, og der var det, og der var det. Og det fyller hjertet med en sånn takknemlighet. Og tenke på hvordan han har møtt oss igjen og igjen og igjen. Og jeg husker liksom i begynnelsen jeg kom her, så var det langbord på siden der. Og så var det stolene her. Og jeg husker hvordan det var liksom med at det, ja, vi spiste og gjorde alt her oppe da. Vi hadde jo noen vanvittige måltider på siden. Ja, det var bønnemåltider, det skal jeg si det. Men i hvert fall så var det sånn at... Liksom, alle disse tingene bare kom, og jeg kjente på en sånn utrolig ærbødighet. For at den levende Gud faktisk velger å besøke sitt folk. Og det at det er en besøkelsestid her, som vi får lov å ta del i, og får lov å bare beundre det han gjør i mennesker, og hvor verdifulle hver eneste en er. Og jeg kjente liksom hvordan også han bare... Så bare, liksom, jeg visste jo hvem som skulle komme hit, sånn halvveis og delvis. Og det var liksom hvert eneste ansikt bare kom liksom framfor meg. Jeg sa, Jesus, vær så snill, bare møt hver og en. Ikke som mengde, men en og en. En og en. Altså, jeg forventer tegn under, jeg forventer syner, jeg forventer at han skal gjøre det han pleier å gjøre.
Men jeg tenker forvent det uventa. Forvent at i dag, eller denne helgen, så skal han virkelig komme med den ene lille, hva det enn er. Om han gir deg det på do, eller i forbønnskø, eller i kaffekoppen, eller hva det. Men bare, for jeg tror virkelig at han har et ønske om å tale spesifikt og tydelig inn i noens liv denne helgen her. Det vil være retningsskapen, og det vil være himmelsk. Og det vil være så konkret at det er ikke til å misforstå. Og det vil være noe som du vil ønske å skrive opp i boka di og tenke, dette sa Jesus til meg. Han har talt, og jeg følger. Jeg kan ikke si det hva, men jeg bare kjenner hvordan Guds ånd har jobbet med det her siden før jeg kom til bygget. At det er noen her som vil komme til å få noen enorme tiltaler ifra Herren. Ikke, ja, kanskje vi er et menneske, men du skal vite at det er Herren. Du skal vite at dette Jesus har talt. Og det, så bare ha, bare, altså som jeg kjente liksom, jeg kjente at jeg følte et behov når jeg var her i går for å bare å be det fram. Ikke sant? Det er sånn at, ja, nei, det som skjer, det skjer. Men i stedet for å si at, ok, men jeg sier at takk Herre, at det er meg, at du skal møte meg, at du er aktiv i din bønn og tilnærming, at du er aktiv i det å strekke hjertet ditt ut til han, og ta imot. Det, ja. Kjære Jesus, vi har så mye, og jeg har så mye å snakke om, jeg har bare, kjære Gud, hjelp. Men vær bedende, fordi at jeg er, altså noen ganger er jeg sikker, andre ganger så er jeg bare sikker. Jeg vet at det er flere mennesker i dette rommet som kommer til å få en spesiell tiltale ifra den levende Gud denne helgen. Takk, Jesus. Så pass på å ha penn og papir i nærheten så du får skrive det ned, for du tenker, det husker jeg, men det gjør du ikke. Jeg hadde en sånn herlig, jeg må ta det nå siden jeg først er, ja, så, kjære Jesus. Jeg hadde en natt her, og det var sterkt, altså jeg var på møte, og det var så sterkt. Jeg skulle jo sove da, men det var vel det jeg kanskje holdt på med, men jeg vet ikke. Men i hvert fall, og jeg våkna, og jeg hørte Guds sted, og han talte, og han forklarte, og jeg tenkte, yes! Ja, det der var så bra, og det var genialt, og det må jeg skrive ned, og det er så bra. Dette var jo bare, det var jo bare lastet ned fra himmelen. Jeg tenkte, at du klarte å få den, og det, jeg synes det var helt nydelig. Det som jeg tenkte, dette må jeg huske. Og så tenkte jeg, men så, ikke sant, jeg er jo gift da, med han der kjekke karen på siden der. Og jeg er jo så glad i han, vet du, at jeg vil jo ikke forstyrre den. Og så jeg lå der og tenkte, dette må jeg huske, må jeg huske, må jeg huske, må jeg huske. Og så tenkte jeg, liksom, så må man kanskje liksom, må en liten tur inn der på porselensavdelingen da. Og så tenkte jeg, hvordan skal jeg få, altså, men jeg er jo så trøtt. Jeg er så trøtt, jeg kan jo ikke få skrive dette ned. Så tenkte jeg, og hvis jeg begynner å skrive det, så vekker jeg jo han. Det kan jeg jo ikke. Så tenkte jeg, nei, men dette skal jeg huske. Så jeg gjentok det, og gjentok det, og gjentok det. Jeg gjentok det igjen og igjen og igjen. Jeg fikk det eksakt, og jeg hadde det så klart på netthinna. Og jeg tenkte, dette går fint. Og jeg tenkte, men kanskje jeg skal ta mobilen. For hvis jeg kan skrive det opp, for der har jeg vekkerklokka, så kanskje jeg kan skrive opp stikkord, tenkte jeg. Men så slo jeg det frem, og jeg tenkte, nei, dette her går så fint. Og jeg siterte, og jeg bare gjengir. Og det var bare helt, det var så klart som dagen hele tiden jeg sovna, og borte ble det. Så ha penn og papir. Han kan risikere å vekke deg i natt. Ja, men i natt. Ja, det står noe om det var han gir sine venner i søvne. Mm-hmm. Halleluja. Ja, skal jeg prøve å si noe herfra da? Ja. Takk, Jesus. Jeg har... Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne nå. Ja. Jeg har ganske friskt i minnet. Vi hadde en kar som vi fikk lov til å døpe. Jeg skal prøve å anonymisere uten at han sikkert tenker på det, men likevel, altså, vi fikk lov til å døpe han var rundt 70 år, og det er ikke så lenge siden.
John her var med på det. Og det så stort når mennesker opplever at oi, dette må jeg gjøre, jeg ser det i skriften, og dette må jeg gjøre. Og vi hadde en samtale med han, og det er veldig viktig at, for meg er det veldig viktig at jeg får den samtalen ansikt til ansikt for å se hva er dette bare noe du har finnet på, eller fordi at dette er alvorlig, ja. Så i hvert fall, så jeg hadde denne praten med han, og det var jo ikke noe tvil i min sjel, ånd, noe som helst, om at denne mannen, han, dette var Jesus som hadde bedt han om det. Men i hvert fall, så når vi da, det ble jo lagt til rette da, for det er jo litt som skal legges til rette, og så var jo dette ikke i et vanlig møte, for det hadde vi ikke anledning til, så dette ble jo da bare utenom, bare. Men vi var jo flere til stede. Og så når vi sto der, før vi da skulle gå i dåpsvannet, så står jeg der med Bibelen, ikke sant? Og skal lese noen ord. Og vi står der, og vi er klare til at dette skal skje. Og så sier jeg at vi er bare de som legger til rette. Og det slo så ned i meg. Dette her med at vi, vårt kall, er å legge til rette for andre. Vi fikk lov å bare være der og bistå i at han fikk lov til å være lydig. Det han kjente i hjertet. Men det var jo ikke vi. Det var jo ikke vi som på en måte, altså, ja, det er en ytre greie når vi gjorde det. Men vi fikk lov å bare bistå i at noen andre gjorde det Gud hadde lagt i hjertet. Da. Og så, jeg skal ikke snakke om dåp heller, slapp helt av, det skal ikke være det heller. Hva er du skal preke om? Ja, si det. Vi skal til Lukas evangelium. Vi begynner der, så vi ser hvor vi handler igjen. Lukas 1. Og det er sånn som jeg snakket om dette med at det ble... Disse bildene som kom til meg i går om alt som har skjedd her av mennesker som har møtt Gud, det er på grunn av at vi har hedret og æret det Jesus har gjort i mennesker, og det kallet og det, den utrustningen som mennesker har, at vi har faktisk bare vært med og tilrettelagt. Ja, jeg kan gå her og jeg kan legge hendene på folk, og det går bam, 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 bam. Det kan skje det. Men det er likevel så er det noe med at du er med og tilrettelegger for at mennesker skal møte Gud. Tilrettelegger for at de skal komme inn i det som Jesus har tenkt. Tilrettelegger. Og det er det vi gjør, det er det vi er her for. Ikke bare jeg som taler, eller Anne Irene og Egil. Men vår oppgave er faktisk å tilrettelegge for andre og anerkjenne det som andre mennesker er bærer av. Uten å sammenligne oss, men å anerkjenne det som andre mennesker bærer, det som Jesus har lagt der. Så nå har du kommet til Lukas 1. Nå var det stilt her. Her er vi da også Maria, ikke sant? Som skal føde verdens frelser. Vi tar fra vers 34, bare for å få en nytt sammenheng her. Du har jo da fått beskjed, ikke sant? At dette skal skje, og så sier jeg... Fra vers 34. Maria sa til engelen, hvordan skal dette gå til, da jeg ikke vet av mann? Engelen svarte og sa til henne, den hellige ånd skal komme over deg, og den høyestes kraft skal overskygge deg. Derfor skal også det hellige som blir født kalles Guds sønn. Og se, Elisabeth, din slektning, har også unnfanget en sønn i sin høye alder. Hun som ble kalt ufruktbar er nå alt i sjette måned, for ingenting er umulig for Gud. Da sa Maria, se, jeg er Herrens tjenerinne, det skjer meg etter ditt ord. Og engelen forlot henne. Men Maria brøt opp i de dager og skyndte seg til fjellbygdene, til en by i Juda. Hun kom inn i Zakarias hus og hilste på Elisabeth. Og det skjedde at da Elisabeth hørte Marias hilsen, da sprang barnet i hennes liv. Elisabeth ble fylt med den hellige ånd. Hun ropte med høy røst og sa, «Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er frukten av ditt mors liv. Hvordan kan dette hende meg at min Herres mor kommer til meg? For se, da lyden av din hilsen nådde mitt øre, sprang barnet i mitt liv av fryd. Salig er hun som trodde, for fullbyrdet skal det bli, som er sagt henne av Herren.» Amen.
Maria får beskjed om at du skal bære noe. Altså, dette jo hennes livskall. Dette hennes oppgave. Det dette hun født for. Det dette som Gud har planlagt fra evighet av. At du skal være bærer av den hellige. Hun skal være bærer. Dette kallet hun bærer på. Hun bærer på noe som født av Gud. Hun bærer på noe som den hellige ånd har lagt der. Som fullt ut av Gud når det kommer til syne. Og du kan si dette jo da Jesus. Men du ser kanskje parallellen på dette med hvordan mennesker bærer av noe Gud har lagt der. Som skal fødes fram på et tidspunkt. Det kan være drømmer, det kan være visjoner, det kan være noen skal kanskje plante en menighet, noen skal be for naboen, noen har kalt til å be for syke, noen har kalt til å bare ta seg av familien sin, noen har, altså alle har sine ting som født av Gud, som de født til, som de bærere av. Og hvem jeg til å si at mitt kall større enn ditt? Hvem jeg til å si at det jeg bærer noe mer viktig enn det du bærer? Det noe med det at vi bærere av noe ifra himlen. Når vi intime med den levende Gud, så unnfanges noe i vår ånd som skal ut og blomstre og bli synlig for hele verden. Men det en tid der det skjult. Men Maria måtte si ja til dette overnaturlige. Hun måtte si sitt ja. Jeg Herrens tjenerinne. Så tenker du, ja, men jeg ikke tjenerinne. Ja, jeg Herrens tjener. Meg skje som du vil. Og på dette ja, så blir hun bærer av noe fra himlen. Og du kan tenke deg, altså når du de sier du cirka 14 år gammel, og hvor kontroversielt det at du i en sånn situasjon, du gravid, du 14 år, du prøver å forklare familie og venner at du skjønner at jeg fikk besøk av en engel og så videre sånn, og ingen tror deg selvfølgelig. Jeg tenker jo da, koko, det var fanatiske folk det var kanskje du har. Og de ville tenke ganske mye rart. Og det å stå og vite at du bærer av et kall når folk ler av deg, og peker finger og sier at ja, nei, det der, du sikker på det der Gud? Du så sikker? Ja! Herren besøkte meg, han har talt til meg. Ja, vi får noe se da. Ja. Altså hvordan man igjen, at folk bærere av ting. Og det finnes så mange som har så enormt mye på innsida som aldri får lov til å komme ut. Fordi at vi på en måte vi slakter barnet i mors liv, for å si det rett ut. Det noe med det at det får ikke lov til å vokse, fordi at vi ikke med og bærer hverandre. Vi ikke med og heier på hverandre og støtter hverandre. Men Maria her, det hun gjør da, det at hun reiser jo da til Elisabeth, som gravid i sjette måned. Det står at det en slektning. Noen påstår i noen av skriftene at hun var en kusine, men ja, i hvert fall slekt. Og denne kvinnen også bærer av noe hellig. Noe viktig, noe sterkt. Hun bærer av Johannes, døperen Johannes. Hun bærer av han som skal være veirydder for Jesus. Han som skal være forløperen, som har et enormt kall. Hun bærer, hun kjenner bare barnet i mors liv. Ikke sant? Hun kjenner at hun bærer av noe. Og du skjønner tanken nå at vi snakker ikke bare om babyer her, vi snakker en dobbelt forstand. Vi snakker om det å være bærer av noe hellig som gitt av Gud. Et kall. Og i det disse menneskene, disse kvinnene, møtes, så det, ja, det noe her oppe, men det noe som skjer her inne. Kallet hopper til. Det kjenner igjen. Oi! Det får et abarykk inn i der. Abarykk? Ja! Da jeg gikk gravid med Dina, så hun hadde jo sånn der, jeg tror hun var sånn der abba-menneske, for det var egentlig bare hikking da, men du verden, det var den magen hoppet altså. Og hun var sånn, hun hikket i nesten hele svangerskapet, så jeg tenkte sånn, ja, jeg vet ikke om det var den hellige ånd, jeg litt usikker, men jeg tror det var hikking. Men det der med at det står her, da lyden av, bare ved lyden, det budskapet, da hoppet kallet mitt til. Det lever, det liv,
Det levende, det vokser, det liv der inne. Det bærer av noe mer, noe større. Det noe, og disse kvinnene, de støtter hverandre, og de tar vare på hverandre. Elisabeth tar vare på Maria, og jeg tror også Maria tar vare på Elisabeth. Jeg tror Elisabeth får lov til å ha, det min tanke. Jeg tror faktisk det at Maria var til stede, og var fødselshjelper, og fikk lære. For den dagen hun selv skulle føde alene, så hadde hun vært med på noe stort. Ja. Og jeg ser dette her med hvordan Gud plasserer den ene etter den andre sammen, til å bare forløse hverandres kall, til å støtte, til å styrke, til å stå og si, vet du hva, jeg ser at de andre ler av deg, men jeg står ved siden av deg, jeg har tro på det du har, jeg går med deg, jeg står med deg, jeg vet at det du har av Gud, og jeg heier på deg, jeg ber for deg, jeg støtter deg, og at denne utvekslingen her, sånn, den så enorm. Vi vet liksom ikke helt hvordan, hva som skjer med Elisabeth etterpå, men vi vet at det som ble født var Johannes, og han hadde en enorm oppgave. Vi vet at han også var født for å dø. Og så det Jesus. Maria bærer Jesus. Det må ha vært tøft, for hun visste hva englen sa. Hun visste at dette ikke ville bli en enkel reise. Og hun trengte at det var noen ved siden av som sa at jeg tror på deg. Jeg tror dette er av Gud. Jeg tror dette er kallet. Og det var jo så at, ikke sant, heldigvis så hadde jeg jo Josef, ikke sant, som fikk høre ifra Gud, som støtta, og de gifta seg, og han tok vare på, tok hånd om meg. Og dette her med at du har, at noen faktisk har tro på det du bærere. Vi trenger det. Vi trenger det veldig, og da snakker ikke jeg bare, altså for da man tenker kall er liksom, kall det er liksom, å du skal ut til nasjonen, eller du skal bygge menighet, eller du skal preke, eller du skal liksom være past, og det er ikke bare det, det er jo, hva er, for eksempel med meg når jeg kommer hit, hvis ingen har skrudd på lys og satt inn noen stoler og sånn, da står jeg jo bare ute her og fryser da. Prater til steinene eller et eller annet. Altså, vi er alle en del av, jeg kommer jo bare inn som en del av kroppen og prater. Men det at det er folk her som er lemmer på legemet, som er en del, de har kall til å tilrettelegge for at ordet skal forkynnes. De har kall til å tilrettelegge for at når dere kommer hit fra øst og vest og nord og sør, til å tilrettelegge for at dere skal møte Gud. Det er et kall det. Jeg tror alle vi har et kall til å tilrettelegge for at andre mennesker får lov å møte Gud. Det er et høyt kall. Jeg har... Du tåler litt til. Halleluja! Sultne folk. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Vi skal i Gamle Testamentet i 1. Samuels bok. Litt i kapittel 17 og litt i 18, og vi skal snakke om David og Jonathan. Vi kan jo ikke bare ha om damer. Jeg kunne plukke av mange, men det er jo... Du ser jo det sånn som Maria og Elisabeth, de hadde på en måte forskjellige kall. Men de utfylte hverandre. Det er noe som veldig mange ganger så tenker man liksom sånn at man skal gå sammen med folk som bare tenker det samme og gjør det samme og har det samme kall og har det samme. Jeg tror ikke det er rett. Jeg tror egentlig det at vi er bærere av hvert enkelt unikt kall. Og at noen ganger så kan det være noen som bare er kalt til å holde det på å si bære bibelen din. Men det er ikke bare. Noen er kanskje kalt til å ta de telefonene og være organisator og legge ting til rette. Noen er kanskje kalt til å se til at du får ikke bare åndelig mat, men fysisk mat. Det er så mye. Og det at folk plasseres i sammen. Da. Vi har David, kong David. David, han var jo ikke konge hele tiden. Og egentlig så burde jeg jo lest alt sammen, så jeg kan jo ikke gjøre det, det går jo bare ikke an. Men ikke sant? David, han var jo utvalgt på en veldig spesiell måte. Altså, når de kom og skulle salve kongen egentlig, da, så fant de jo ikke David. Og profeten, han tok jo feil.
Han, den store profeten tok feil. Han skulle salve den ene broren etter den andre, for de så så flott ut, og de så så fine ut, og de så ut som, ja, men disse her jo helt topp. Det jo ledematerial deluxe. Men Gud sa nei, nei, nei. Hvorfor? For det står lenger ned. Gud ser ikke på det som mennesker ser på. Gud utvelger seg den han vil, og det må vi respektere. Rett og slett. Så Gud utvalgte seg denne lille jetegutten ute på marka. Og så kommer den dagen, ikke sant? Jeg skal ikke ta den runden heller. Jeg tenker vi skal til kapittel 18 etter hvert, men jeg tar bare litt sånn grunngreiene rundt, så kan du lese det selv. Men i hvert fall så kommer jo da David en dag. Han kommer jo da, og så skal han gi brødrene sine mat. De ute på felten, og det blir litt greier der sånn, fordi at det jo et kommers, de står i en fight, og det denne kjempen Goliat, som ute og håner den levende Gud. Og alle jo vettaskremte. Og David, han kommer egentlig der og skal bare levere nistepakke til guttene sine, til brødrene, og de brødrene synes ikke det var noe særlig hyggelig at han kom heller, for synes han blandet seg inn for mye. Men han var jo nysgjerrig. Dere vet hvordan dette ender. David, han får tilbud om å få rustningen til kongen. Han tar det på seg, men han sier at nei, dette her kan jo ikke jeg gå opp med, dette går ikke an. Så han går sånn som han er, som seg selv, med det han er vant til. Og så får han seier over Goliat. Første stein, bam, rett i bakken. Og mens han enda, for det er ganske grusomt, da han kapper jo av hodet til denne filisteren. Og mens han enda står med hodet til filisteren i nevann, så står han og prater med kongen. Jeg ser det for meg, det der må ha sett merkelig ut. Det står i kapittel 17, da, så står det fra vers 54. David tok filisterens hode og hadde det med seg til Jerusalem, men våpen hans la han i teltet sitt. Da Saul så David gå ut mot filisteren, sa han til Abner, herrføreren, hvem denne gutten sønn til? Abner. Abner svarte så sant, du lever kongen, jeg vet ikke. Da sa kongen, spør etter hvem denne gutten sønn til. Da så David vente tilbake etter at han hadde slått filisteren ihjel, tok Abner han og førte han fram for Saul. Han hadde enda filisterens hode i hånden. Snakker om å holde fast på seieren, altså. Ja. Og Saul sa til han, hvem du sønn til, unge mann? Og David svarte, jeg sønn til din tjener Isai fra Betlehem. Etter Davids samtale med Saul, ble Jonathans sjel knyttet til Davids sjel. Jonathan fikk hans kjær som sitt eget liv. Samme dag tok Saul han til seg, og han lot han ikke mer få vende tilbake til sin fars hus. Og Jonathan gjorde en pakt med David, fordi han hadde hans kjær som sitt eget liv. Jonathan tok av seg den ytterkappen han hadde på, og ga den til David, likeså krigsklærne sine, ja, også sverdet og buen og beltet. Så dro David ut, og han bar seg klokt av i alt det Saul satte han til. Saul satte han over krigsmennene sine, og han var vel likt av hele folket, også av Sauls tjenere. Og så vet vi videre at dette var den der favøren der, den varte ikke så lenge. Men Jonathan var jo sønn av Saul. Han skulle arve kongedømme, ikke sant? Han skulle være arving. Og den retten, den fikk han jo da ved å bære kappa, ikke sant, etter faren sin. Men du ser her at det først så forsøker Saul å legge kappa si, eller sin rustning, sin kongerustning på David. Men det feil rustning. Senere her, altså dette lite dypdykk for deg som spesielt interessert, senere her så ser du det at når Jonathan, som arvingen, legger sin kappe på David, så tar han imot. Det spesielt. Du må ha rett kappe. I rett ånd.
gitt i rett hjerte til rett tid. Jonathan var kongesønn. Jonathan var fine klær, han var i kongens hus. Han måtte ut og krige med faren sin hele tiden. Han var arvingen, han hadde veldig store forpliktelser til seg. Han hadde mye forventninger til seg. Og så har du da David, da, gjetegutten. Lille gjetegutten. Så står det at Gud koblet disse hjertene sammen. Fordi det var et kall der. Det var noe, David var enda ikke konge. Men allikevel så anerkjenner Jonathan han som arvingen. Han sier, du skal bli konge. Og så gjør de en pakt som så dyp. Og den pakten består i at uansett hva som skjer med David, så vil alltid Jonathan ta vare på han. Og motsatt. Ut i slektsledda. Jesus har gjort en pakt med oss. Vi skal ikke undervise om pakt. Men jeg ser hvordan disse to, de ikke sammen hele tiden, men de vokter hverandre, tar vare på hverandre, de heier på hverandre. Og etter hvert som Saul forsøker å ta livet av David, så Jonathan der og vokter og stiller seg imellom og sier, du rører ikke dette kallet. Han står der på grunn av noe som han anerkjenner i den andre. Saul var sjalu. Skal du komme og ta et kongedømme? Du jo mye flinkere, og alle liker deg, og alle vil ha deg. Jonathan hadde rett om. Han var sånn, bare ta alt jeg har. Jeg anerkjenner det Gud har lagt på livet ditt. Jeg vil bare elske det fram. Jeg vil være der for deg. Jeg vil alltid stå der. Jeg vil være der. Og David gir det samme tilbake. To mennesker, to forskjellige kall, to forskjellige utrustninger, men allikevel så de bundet sammen. Og holder hjertet til hverandre. Hele veien. Og jeg synes det så vakkert å se dette her, liksom dette med samspillet mellom disse to kvinnene først, men også samspillet mellom disse to mennene. Hvor rent det er, hvor edelt det er, hvor viktig det er, hvordan de har rett hjerte. David kunne jo fint ha innsmigret seg med Saul, og blitt liksom kongens yngling. Ja, ja, ja. Han kunne gjort det. Fått litt klær og ordnet og styret, og fått seg liksom masse fordeler. Og det var jo, Saul var jo et godt lune, han der, for det var jo seier og alt mulig. Men det var ikke det Gud hadde tenkt. Gud hadde noe annet, og disse her, de tok vare på hverandre. Hvorfor deler jeg de tingene her? Jo, fordi jeg ser at det så mange som ikke har forstått gleden i å tilrettelegge for andre. Det sånn, jeg har visitkortet mitt her, og så må du ringe meg, altså vet du, jeg har nettside her, og ditten og datten, og det sånn at man på en måte ute etter, og det selvfølgelig, jeg forstår noe av den biten der sånn, men kan du si, det eneste måten du blir forfremmet i Guds rike, det ved å gå ned og løfte noen andre. Hvis du vil ha noe fra himmelen, så må du gå ned som Jesus gjorde, og løfte andre opp, andres kall. Du må heie på de andre. Det noe med at når du selv er bærer av noe, så det ikke sånn, ja, det min, å, se, å, så fin, å, se, jeg har, å, se, ser du, å, jeg har stor kjøk, altså, bare se, å, det tungt, altså, jeg har bekkenløsning til, men det helt forferdelig. Altså, det liksom meg. I stedet for å bare lete etter, ok, ja, jeg ser at du har noe. Kan jeg få lov å løfte deg? Kan jeg bære deg? Kan jeg hjelpe deg? Kan jeg ta vare på det du har? Og gjennom det så ser man det at da blir det man selv har. Det kommer i rett tid. Jeg ser etter hvordan, så når du ser hvordan Jesus beveget seg, så var det aldri ovant og ned. Jeg ser jo selvfølgelig at Jesus han hadde noen interessante setninger i forhold til skriftlærde og farisere. Men andre mennesker, og hva som var i dem, aldri. Jesus han kunne refsa både avgudstyrkelse og trolldom og alt, men han kunne brukt masse tid han på å rødde opp og svingt svepa ut i handelsbodene. Men det var ikke der han var.
Jesus han løftet opp, og han anerkjente mennesker der hvor de var. Og så forløste han det de trengte der og da. Og jeg har så lyst til å ligne på han. Jeg har så lyst til å være en sånn som bare er der og løfter andre mennesker opp. Og jeg har så lyst til at alle andre skal ha lyst til det også. Er det lov å si det sånn? Jeg har så lyst til at alle skal bare elske og elske fram det som er i andre mennesker. For det er den høyeste form for lykke. Det er ikke sånn der edelmodig, sånn, åh, ikke meg. Det er ikke det. Men det er så herlig å se mennesker, sånn som her for eksempel, møte Gud. Til tider så kan det hende at jeg er ganske egoistisk når Gud møter meg, at jeg liksom, jeg bam, og bare, Gud, jeg må ha. Men så, liksom, så kommer jeg til meg selv, og så bare, oi, hvem kan jeg gi det til? Altså, det er med en gang så er jeg sånn der, nå må jeg få gitt det bort, nå må jeg få gitt det til noen. Jeg kan jo ikke gå og bære på det her alene, jeg må få lov å velsigne noen med det. Og det, her i dette rommet, så er det er folk som bærer på så mye. Så jeg kunne liksom tatt hvert eneste ansikt, og bare sett det inn i øya, og bare latt Jesus fortelle bare hva som egentlig bor i deg. Hvis du så skjønner hva han har lagt ned i deg, hvis du får et minste lille glimt av den enorme, enorme kjærlighetsplanen som ligger for deg, den langt utover hva vi forstår og ber om. Vi har så mye i dette rommet av mennesker som kanskje har blitt holdt nede og tråkket nede og satt fast, og du kan ikke, og du bør ikke, hvem er det du tror du er, og alt dette her. Det er på tide å bryte fri og være det som er ment, og så heie på hverandre. Husker jeg bare sånn en gang her som vi hadde en som var med oppover her, og jeg husker ikke om det var før eller etter eller under. Vi har jo møtene gå i ett her, så vi vet jo aldri når er begynnelsen og slutt, egentlig. Vi begynner vel en eller annen gang på fredag, og så dukker vi ut en eller annen gang på mandagsmorgen. Men i hvert fall, jeg kan huske det var, vi hadde en som vi ba for, og jeg husker han var på siden, vi ba for han, og han sto der og... Det blir sånn der... Du skal prøve å ta imot fra Gud, og så sier jeg til henne at du sier, vet du, det handler ikke om den der, det handler om det her. Og så slappet han av. Men så tok det jo sånn tid da. For da vi ba. Og jeg tenkte, ja. Og så måtte jeg jo ta en liten pause da. Og så de andre ba. Og vet du, og mens jeg tror jeg var nede i kjelleren for å hente noe. Mens jeg er nede, tror du ikke de at Gud delger tenna? Med kjærlighetsfilla si? Det var, og det kommer opp, ikke sant? Så ser jeg han ligger nede i fortelling, og det er så nydelig. Det er så nydelig å se mennesker møte Gud. Og jeg står der, og jeg gråter av lykke, og jeg tenker, jeg gikk jo glipp av det, men det var bare så herlig. Og jeg gråt og gråt, og jeg tenker, Gud, jeg kan ikke gå glipp av noen ting. Så det er derfor jeg alltid er her oppe, skjønner du, aldri kommer ned. Jeg kan ikke gå glipp av noe. Men den enorme gleden av å se et annet menneske bli møtt av Gud. Når vi er sammen her sånn, tillat deg å fry deg over hva de andre opplever. Ja, men hvorfor er det sånn? Hvorfor ler hun så høyt da? Eller, ja. Men tillat deg å liksom, ikke sammenligne deg, men tillat deg å bare framelsk. Hva som skjer i de andre, når de andre blir møtt av Gud, bare, yes, Gud, den likte jeg, det var stilig, en til, har du en til, ja, og så plutselig, så, ja. Du får litt innblikk i hvordan jeg tenker, men det er ikke noe som er mer gledelig enn å se når Jesus får lov å gjøre akkurat det han vil inn i mennesker. Og det er jo derfor jeg er på møte. Jeg vil se at han møter deg og deg. Og jeg vil se at han bare kommer og bare gjør det han er så god på. At han bare elsker deg i fillebiter. Det er bare så nydelig. Hvordan han bare koser moser deg sånn skikkelig, sånn at du blir sånn ordentlig sånn leirklump i handen på han. Så legger han deg på dreieskiva, og så lager han et nytt kar. Halleluja! Skaperen!
Og jeg tenker, Og dere altså, unnskyld at jeg snakker så kvinnelig, men dere så gravide hele gjengen. Dere bærere av Guds herlighet. Dere bærere av det levende, fordi dere har vært sammen med Jesus. Så har det skjedd noe i det åndelige. Så dere så stappa fulle av dette. Og det vokser, og det vokser, og det vokser, og det vokser, og det vokser. Og plutselig så blir det synlig for alle. Men vi må heie på det. Bare sikkert på liksom, så fin du er. Vet du, den er i. Kan vi ikke være litt sånn? Jeg kjenner jo så mange som sånn. Og det der, bare, altså, når man fryder seg, så man nesten ikke vet hva man skal gjøre. Altså, man glemmer jo helt bort seg selv. Og da du farlig ute, altså, for da kommer han med bakholdsangrep. Da treffer han da, altså. Når du glemmer, for Id hun nevnte det så vidt her i begynnelsen, så nevnte han det at Gud hadde møtt deg, så hun lå strødd utover plattformen. Og det var jo egentlig bare fordi at hun glemte jo å passe på. Hun var litt uoppmerksom. Hun var litt opptatt av noen andre. Og kapotjøk, boom, så kom Jesus. Og det var så vakkert. Det var så vakkert. Det er noe blant det vakreste som finnes. Framelsk det som er i den som sitter ved siden av deg, eller foran deg, eller bak deg. Vær med og hjelp Fader, Sønn og Hellig Ånd. Og hverandre til å møte Gud den helgen. Og anerkjenn kallet i den som er rundt deg. Anerkjenn kallet. Ikke bare, ja, vi er sånn kallet, vi er sånn kallet. Ikke sammenlign. Det som skjedde når Maria og Elisabeth møtte hverandre, det var et utbrudd av lovprisning. Som var så enormt. At det kom og ble å skrive inn i Bibelen. Hele Marias lovsang, den er skrivet ned i Bibelen. Det var en sånn begeistring og en sånn jubel, og det var ikke noe sånn, ja, månne måtte tro om kanskje. Det var ikke noe sånt. Det var jubel. Det var jubel. Det var abbarykk i magen og alle andre steder, jeg er helt sikker på. Det var jubel. Jonathan og David. Det ble så sterkt at når Jonathan døde, så sørget David så grusomt. Og hjertet hans søkte hele tiden, er det noen jeg kan velsigne for Jonathan sin skyld? Han gravde seg ikke ned i sorgen sin. Han så, ok, finnes det en frukt av kallet til Jonathan? Finnes det noe av kallet til Jonathan igjen? Og han finner sønnen hans og tar han med inn ved kongens bord. Med Mefiboset. Leit etter rester av kall og sett dem ved kongens bord. Se etter kall som kanskje har visnet og dødd. Blås liv i det. Gud angrer ikke på kall og nådegaver. Kjære Jesus. Som jeg sa innledningsvis, jeg vet at Jesus har bestemt at du skal få spesielle hilsener. At det skal være noen ting som skal forløses i deg og sånn. Og det, men ikke vær så opptatt av hva du skal få. For det han har bestemt for deg, det får du. Det blir som han vil. Det blir som han har sagt. Det blir alltid det. Han får alltid viljen sin. Så i stedet for å sitte og vente, å Gud, meg. Jeg sier, Herre, hvem ønsker du at jeg skal velsigne? Hvem ønsker du at jeg skal heie på? Hvem ønsker du at jeg skal be for å løfte opp? Hvem ønsker du? Og ja, du skal få lov å komme til forbønn for din egen del. For det må vi. For det sånn som i den der, hvis du flyr,
så får du da beskjed om at du må først ta på din egen maske. Før du tar på maska til de andre. Så du må, det ikke sant, det jeg vet ikke hvor mye for mange av dere har flytt, men liksom, det jo disse bildene, ikke sant, og denne maska med oksygen, så når den kommer, når det krise, så må du ta den på ditt eget hode først, du kan ikke bare redde hele verden. Du må ta den på deg selv først, så du har, og så. Så ergo, så noe, se til at du får, men du har for å gi. Amen. Oi, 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 det takk, Jesus. Ja, takk, Jesus. Opp og stå. Takk, Jesus. Husker du budskapet hvordan Jesus sa det at kom ansikt til ansikt, se meg inn i øya? Jeg tror du skal bare, om du må lukke øya eller hva du gjør for noe, men jeg tror du bare skal gjøre det nå, at du skal konsentrere deg om å vende blikket mot ansiktet til Jesus. Så alt annet blir uvesentlig, og så må du la ham få lov til å tale til deg og røre ved deg sånn som han vil. Så når vi ber nå, så bare ha fokus på Jesus, ikke alt du skal ha og alt du skal gi og alt sånt, bare ha fokus på han og bare fortell ham hvor vakker han er og hva han betyr for deg. Jesus. Herre Jesus. Herre Jesus, jeg ber om at du skal bore opp øret, så vi hører hva ånden sier til den enkelte også. Takk at du allerede har talt til flere hittil. Men Herre, jeg ber om at du skal være veldig konkret, at du åpner ørene våre så vi hører. Jeg ber om kunnskapsord, visdomsord, profetisk tale. Jeg ber Herre om at du skal vise på alle måter din tanke og din vilje. Jeg ber Herre om forløsende ord. Jeg ber om at du skal legge ord og setninger ned i den enkelte som de skal gi til andre. For å forløse det som er i de som er rundt. Hellige ånd. Hellige ånd, kom med ditt nærvær. Fall over oss. Kom, Hellige ånd. Du er så velkommen. Ikke bli utålmodig, bare fest blikket på ham. Det er ikke farlig med litt stillhet. Herre, bare møte mennesker.
Du som har kommet hit med tom tanke og kjenner at bare, jeg har ikke noe, jeg har ingenting å gi. Jeg bare så tom, Jesus. Jeg har brukt opp alt, reservelager og alt. Jeg bare kjenner hvordan, at det, hvordan Jesus bare peker på deg og bare sier at det nød. Kom, så skal jeg fylle deg. Så begeret flyter over. Jeg skal gi deg det ditt hjerte begjærer. Du som kjenner at jeg kan ikke gå et skritt mer hvis ikke du velsigner meg. Jeg slipper deg ikke. Det ble sagt tidligere. Jeg slipper deg ikke, Gud, før du velsigner meg. Jeg som kjenner hjertebanker og bare kjenner, jeg vet ikke hvorfor, men jeg bare, jeg må gi en form for respons. Det er åpent foran her. Bare kom frem etter hvert som du kjenner at Jesus ber deg om det. Så bare kom frem. Hvis ikke du føler noen ting, så er det lov å komme frem allikevel. Jesus. Kom, Helion. Takk, Jesus. Jeg tror det er noen som trenger å komme frem her og bare knele. Ikke for forbønn, men bare knele. Og vi gjør det sånn at hvis folk kommer sånn, så hvis du ønsker å legge hendene på folk, så spør først. For det er ikke alltid at det er. Bare spør om det er greit. Jesu navn. Er det åpen? Som du har lagt ned i ventet. Jeg takker deg, Herre, for det du har bæret deg. Det som du har lagt ned i, Herre. Herre, bare velsigne deg og har satt på innsiden. Bare velsigne deg.